Det var kanskje ikke litt valg, egentlig. Vi gikk jo på Statoil. Vi satte liksom, hvem er gjeldekuene rundt omkring, og vi kan plage seg litt det. Og så gjorde vi det. På et eller annet tidspunkt treffer du en eller annen slags punkt der du kan komme inn og faktisk få møte med seniorpartnerne. Jeg tror også det handler mye om liksom, å treffe, altså identifisere og treffe den ene personen, da. Som liksom bare sier, dette her var kult litt, da har jeg lyst til å engasjere meg i det. Klarer du å liksom skape og bygge en sånn type relasjon også, så er det så mye enklere.